Da jeg vokste opp i Nord-Norge, så var det alltid bestefaren min og faren min og mine brødre som tok styringen ombord i båten. Og når jeg ble litt eldre, så hadde jeg lyst til å ta den styringen selv. Så da meldte jeg meg på et kurs i redningsselskapet som heter Tarore Jenter. Og nå har jeg vært frivillig i redningsselskapet i 3 år. Og det kan sammenlignes litt med å være på en yoga-team når vi er på vakt. Vi er veldig skjerpet, vi er veldig til stede. Det å få lov til å være en del av det fellesskapet som vi er, det blir man avhengig av, og det er utrolig hyggelig. Masse forskjellige folk i alle aldre og med veldig forskjellig bakgrunn. Kom og bli med på laget. Vi trenger det.